Ja, folkens, jeg vil gå til en helt ny video her på Darkseid sin kanal. I dag så skal vi snakke om hvordan vi gjorde våre stunt, slash aprisa, slash prank. Så jeg håper dere koser dere. Ja, folkens, jeg vil gå til en helt ny video her på Darkseid sin kanal. I dag så skal vi snakke om hvordan vi gjør stuntet våre, slash april prank, slash... Ja, folkens, jævlig god, en helt ny video her på Darkseid sin kanal. I dag så skal vi snakke om hvordan vi gjorde pranken vår, eller aprilsar-spøken da. Og vi måtte jo planlegge en del, og så var det ganske utspekulert egentlig. Kanskje ikke så utspekulert, men vi måtte planlegge. Vi brukte veldig lang tid på det, og vi startet hva vi skulle planlegge 4 dager før. Så håper dere koste dere med den. Det var veldig mange trodde ikke på, og det var egentlig ganske dårlig. Men jeg håper dere har en fin dag, fin påske, og... Så, som dere sikkert har sett, så har dere sett videoen Er jeg en av hackerene i LandCruit, som jeg og Spinell postet 31. mars? Hvor du får vite at jeg sier at jeg er hackerene i LandCruit. Og akkurat da streamte Spinell. Og enda streamen, som var planen, som vi hadde planlagt lenge. Og han bare sendte meg Discord hjem når jeg skulle poste videoen, så postet jeg den. Og så dro jeg på min andre kanal og kommentert at han skulle hacke meg, og da pinnet han kommentet. Og så kan vi se på en dårlig reaksjon til Spinell. Det var ikke så dårlig. Der er det live, hjelper. Sånn, ja. Vi kan se på den dårlig... Så dagsatt er det, altså. Nå skulle litt tilbake, da. Det her ser du at jeg skriver det der. Ha det, folkens. Ha det. Så ja, vi ser en dårlig reaksjon der. Og hvor vi poster videoen. Jeg sa jo at jeg kunne hacke. Ja, at jeg sier at jeg hacket Spinell. Og jeg sa 300 likes, og jeg var så 100% sikker, tenkte jeg der, at Spinell får aldri 300 likes. Så får han 300 likes som en nylig like-rekord for Spinell. Og 2000 visninger. Og så gikk jeg også en del subs på Vidis. Du gikk jeg 70 subs, eller var det mer? Det var 150. 150 subs. Men så alt jeg gikk jeg var en subs. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Men også etter streamen, så bytte jeg banner, og så postet videoen Darkseid hadde lagd. Og så da, bare tok jeg meg inn på huset, jeg klarte ikke, jeg var så spent på hvordan folk skulle reagere. Og det gikk ganske bra, men det var ikke helt optimalt. Altså, men jeg fikk faktisk en del visninger, den poppet off. Jeg fikk sånn 500 visninger på under en time. Og det gikk, selve stundet der, gikk egentlig ganske fint, men også ganske dårlig samtidig. Men, folk har villet at jeg skal si hvordan jeg fikk til det bildet her. Ja, akkurat det der, nei, kan han her. Det, også det jeg har gjort, er å lage 3 andre account, som heter Highground, HackerN1, og Spinell. Og så har jeg inspektet abonnentene, og bare tegnet over e-posten min. Så det er sånn vi gjorde bildet. Og som dere sikkert vet, så har jeg vært søss i... Fått beskjed om Spinell å være søss i videoen, ikke sant? Og det var planlagt? Det var også planlagt. Jeg husker ikke om det var den her hvor jeg var søssy. Jeg tror det var del 2. Det var del 2, ja. Der, hvor jeg viser her, så viser jeg videoen av at jeg var ute på huset i HK og filmet. Så jeg var søss her på noen av de her, og så var jeg søss i videoene til Spinell. Og før vi gjorde stuntet, sånn 2 dager før, så kom han på streamen med fake hacker-account, og sa at jeg skulle hende stream. Og så, jeg ville ikke det da. Men så skrev jeg til ham på DM at jeg skulle bare gjøre det. Og så gjorde jeg det, og så late jeg som det var han som gjorde det. Så da, det var da, og da trodde mange på det. Og til og med noen YouTuberer liksom sa det på streamen, nå er han banna. Og så var det også etter stuntet, så var det en fyr som heter Local Fire Trooper, som lagde videoer om oss, men han eksposet oss ganske hard da. Ja. Ja, for synes han Loco... Han lagde jo video ut av det her, han tror jeg fikk 1000 views på den. Og han, ja. Loco var big brain, å si det sånn. Ja, han eksposet, han sa akkurat det vi gjorde, han hadde
Ja, det var, han var, han er expose-guden. Bedre det er Darkseid, jeg beklager. Vi, det var, var noen få som visste om pranket vår, for eksempel Bagheera og Markus og de. Noen visste ja, om pranken. Det er folk vi spiller med i GTA, ja. Og så vi hadde alltid en plan. Vi visste ja. At hvis det skulle gå ille at faktisk Håge var hacka, og at jeg ble rapportert til politiet, så hadde vi folk som visste om det. Så alt var 100% gjennomtenkt, mens Spidal effa litt opp på reaksjonene sine. Ja, jeg er ikke så god skuespiller. Folk sier at jeg burde melde meg på som stand-up-komiker, men jeg sitter nede her og chiller litt, da. Boring. Den var tørr. Veldig tørr. Ja, men det sto i VG, og det er jo ganske tørt blad det, da. Fordi jeg er helt ikke helt vant på det. Den var tørr. Veldig, veldig tørr. Ja, ok. Så jeg håper dere får en fin påskeferie. Så snakkes vi later. Bye bye.